sånn som først, da. Da kan vi ta med. Det var Oda Edvardsen. Flyas eneste seier kommer jo faktisk mot nettopp fart. Nei, det tror jeg han. Nå skal vi se om vi kan få et mål! Ja, altså! Helene Sørensen som får til litt fra start! Her er også Havid Bakman på utsida. Hvem er det som skal fylle opp I boksen? Men vi kan ha kommet et innlegg, og det farlig, og det også hele skåring! Dødelig effektiv Fløya når den kommer fremover! 2-0-målet. Høyball inn. Ikke den også! Den også I skåring! Den forrige klarte den å klarere, men nå det Fløyaen skårer på sin andre sjanse her. Og da får vi at... Vi litt fremover igjen. Her Edvardsen. Har litt plass nå. Kan komme på et skudd. Og der ser vi skuddfoten. Men den stryker høyt. Den I hvert fall... Line Hesven som kommet inn. I det Glorud kommer potensielt på I avslutning. Men Maria Aspnes. Midtbanestreken helt umarkert. Rett og slett glemt av markeringsjobben sin Fløya. Kjører hun. Og her Glorud. Og her en god mulighet, men Neda Fossli. Han setter fart. Vi får også et innlegg. Glorud, den ballen løs I feltet. Og her kommer det et skudd også. Andreas Skartnes. Som regel å utnytte det. En gjennombrudd. Oi, også mister inn I Kristine. Jørgen Smallen og Evi Olsen utnytter det til det fulle! Nå kjører opp. De to har kombinert det godt tidligere. Og her en god mulighet. Og så en strålende redning. Kommer et innlegg tilbake mot Sætre. Birkelund får I avslutning. Ja, god redning av Dag av. Nye restriksjoner. Der også over. Da gratulerer vi hjemmelaget Fløya med 4-0-seier over gjestene fotballaget Fart, og ønsker samtidig gjestene en riktig god...